Jeg har den ære å stille følgende spørsmål til arbeidsministeren på vegne av helse- og omsorgsministeren. Kvinner som har fjernet brystet som følge av kreft eller faren for kreft, og som ønsker rekonstruksjon med eget vev, opplever ventetider på opp til 4 år. Som følge av dette er det nå opprettet et privat tilbud om rekonstruksjon av bryster ved hjelp av eget vev. Dette skaper et klart klasseskille i kreftbehandlingen. Hva vil statsråden konkret gjøre for at kvinner som venter på denne typen operasjoner raskere kan få et tilbud? Statsråd Hanne Bjurstrøm. Regjeringen har som mål å redusere sosiale helseforskjeller. Alle skal ha et likeverdig tilbud av helsetjenester. Ventetiden for rekonstruksjon etter brystkreftoperasjon varierer. I en tilbakemelding jeg har fått fra de regionale helseforetakene nylig, meldes det om 1 års ventetid i Helse Nord og Helse Midt-Norge, 6-15 måneder i Helse Vest og i overkant av 3 år i Helse Sør-Øst. De regionale helseforetakene gjør i sin tilbakemelding oppmerksom på at pasienter som har gjennomgått strålebehandling, bør vente 1 år før kirurgi kan gjøres, fordi huden må gis tid til å normalisere seg etter strålebehandlingen. Lov om pasientrettigheter og forskrift om prioritering av helsetjenester skal bidra til at de pasientene som trenger det mest, skal komme raskest til den riktigste helsehjelpen. Helsedirektoratet er i ferd med å utvikle veiledere for rettighetstildeling og fristfastsettelse innenfor 30 fagområder i spesialisthelsetjenesten. I 2009 ble det utarbeidet en prioriteringsveileder for plastkirurgi. I henhold til denne veilederen har brystkreftopererte kvinner som ønsker rekonstruksjon av bryst i dag som hovedregel ikke rett til nødvendig helsehjelp. Det presiseres imidlertid i veilederen at det innenfor enkelte av tilstandene kan være individuelle forhold ved enkeltpasienter som kan tilsi at hovedvilkårene i prioriteringsforskriften likevel er innfridd. Som eksempel er nevnt kvinner som har fjernet brystet på grunn av kreft, og som har betydelig redusert livskvalitet som følge av det. Disse prioriteringsveilederne vil bli revidert på grunnlag av de erfaringene som gjøres og i tråd med utviklingen på fagområdene. Generelt vil jeg si at det er viktig at pasienter får god informasjon om både grunnsykdom og de forhold av individuell karakter som det må tas hensyn til når gjenoppbygging av et bryst som er fjernet på grunn av kreft skal vurderes. Dette kan bety at det ut fra en faglig vurdering ikke kan lages et felles regime for når det er naturlig å gjennomføre et slikt inngrep. Helse Sør-Øst RHF, som har den lengste ventetiden for denne typen operasjoner, opplyser at det skal opprettes et eget fagråd for kreft som skal komme med en samlet vurdering av funksjons- og oppgavefordelingen innenfor kreftområdet før sommeren. Helse Sør-Øst opplyser videre at fagrådets forslag til funksjonsfordeling vil bli lagt til grunn for det videre arbeidet med å bedre kapasiteten for rekonstruksjon etter brystkreft i regionen. Departementet har tatt opp med Helsedirektoratet at rekonstruksjon etter brystkreftoperasjon vurderes i Nasjonalt råd for kvalitet og prioritering i helsetjenesten. Jeg har fått bekreftet at dette temaet i løpet av året vil bli fremmet for Nasjonalt råd for kvalitet og prioritering i helsetjenesten for nærmere råd om prioritering. Erna Solberg, for første oppfølgingsspørsmål. Jeg tror de fleste kvinner med innlevelse kan skjønne at det å for eksempel operere vekk bryst, særlig for noen som gjør det i ung alder, og måtte vente opp til 4 år, som eksempelet jeg har fra Helse Sør-Øst, er utrolig lenge å vente. I tillegg så er det sånn at for en del nyere medisinske dokumentasjoner så vet man at med enkelte gener så har man så stor sannsynlighet for kreft at man blir anbefalt blant annet å fjerne både eggstokker og bryst. Det som skjer for en del er at dilemmaet står, skal man fjerne brystene og oppleve en alvorlig, vanskeligere situasjon før kreften er forekommet, eller å vente og håpe at den ikke kommer. Det gjør jo at dette dilemmaet blir personlig og individuelt, og det bidrar altså de økte helsekøene til. Jeg må si at jeg synes at regjeringen burde tenke gjennom om ikke det ville vært et poeng å bruke de private klinikkene som nå har en kapasitet til å gjøre det mulig for folk å få brystkonstruksjon på et tidligere tidspunkt. Statsråd Hanne Bjurstrøm. Takk, president. Jeg tror jeg skal begrense meg til svaret og si at vi tar med den henstillingen, og så ligger det som et svar som da helseministeren forholder seg til den anbefalingen som kom. Representanten Erna Solberg. Jeg skjønner jo at når det er en annen statsråd som er til stede, så er det sånn at det kan være litt vanskeligere å svare på alle spørsmålene.
Men jeg har lyst til å si at det er ikke bare slik at man kan henvise alt til andre råd og utvalg eller nedover i systemet. Av og til må også statsråder ta standpunkt til saker og stille seg selv spørsmålet: er det riktig at dette for eksempel er et område hvor man ikke gir valgfrihet for å kunne bruke de private tilbudene som eksisterer, slik at man kan få rekonstruert brystene sine raskere? Dette er en av de store dødelige årsakene, altså brystkreft er en av de store dødsårsakene for kvinner under pensjonsalderen i Norge. Det er viktig at man har fokus på forebygging, men for noen tilfeller så er altså forebyggingen faktisk å fjerne brystene før kreften forekommer. Det valget de står oppe i, det er et enormt vanskelig dilemma hvis de vet at det er 4 år å vente på. Jeg håper da at statsråden kan ta med seg det, at for den typen pasienter så burde det være adgang til å gjøre denne rekonstruksjonen andre steder. Statsråd Hanne Hurstrøm. Bare avslutte med at jeg deler absolutt at det må være et vi er enige om at dette er en forferdelig situasjon å være i, jeg skal sørge for at statsråden får et referat fra dette, og vil da ta med seg det som nå blir sagt. Så er det opp til henne å vurdere det nærmere.